Elsker julemusikk. Elsker det. Julemusikk er helt konge, det. Vi pleier å sette på julemusikk når vi bakker pepperkaker og lager pepperkakehus. Betyr det at julen ringes inn? Jeg elsker det. Jeg synger nesten hver dag. Før julen, etter julen. Det er rett og slett bare good vibe, bare hei, ho, nissen er på taket, hei, ho, det er gaver rundt grana. Julemusikk er veldig viktig å kunne skape glede for det meste. All I want for Christmas is you, yeah.